Hei, da skal jeg vise hva jeg har kjøpt for pengene som jeg har fått til jul. Siden jeg har vært sånn ett år og 8 måneder, så tenkte jeg at jeg kunne spille noe, så kjøpte jeg Monopoly, men det er jo sånn Monopol. Så det blir kjekt. Og så har jeg endelig fått kjøpt meg nye sko. Til 500 kroner. Det var ikke så gale. Så har jeg kjøpt meg en kjorte. På New Yorker. Masse fint. Så har jeg kjøpt meg en sammen. Neser, tror jeg det. Så det var på salg. Det ser ut sånn. Jeg har så mye klær, så da må jeg ta opp. Kjøpte en tights. En smørings. Pass. Hua. En her hjemme, en på jobben. Det var det. En smørs te. Så har jeg kjøpt en sånn. Det er greit det her. Ja, helt like bare rosa. Ja. Veldig fin. Så har jeg kjøpt meg en massasjepinne. Den er utrolig god. Jeg har salt på smykket. Så må jeg putte seg litt. Så dette her. Ja, dette var jo kjekt. Kanskje online nå, men ja, det er litt vanskelig å se hva det er, men ja, smykkes har tatt seg sånn. Så, putt meg en sånn skål, så den skal være til pynt på bordet. Så, den siste tingen er fra Bipbok. Sånn, soveshorts. Den er ganske myk og herlig. Så. Den koster bare 50 kroner, så det gjelder seg, så da må man bare handle. Så ønsker dere ha en fin kveld i dag, så snakkes vel!